Øvelse Steinkjær finner sted en søndag formiddag og forutsetter at et militærtog har eksplodert på stasjonen i Steinkjær. Ulykken har nettopp skjedd, og godt 100 soldater er mer eller mindre skadet. Melding om ulykken går øyeblikkelig inn til stasjonsmesteren. Soldatene er slengt av vognene, og det er et kaos uten like på stasjonsområdet. Stasjonsmesteren gir melding til politimesteren i Steinkjær og til sine overordnede i Trondheim distrikt. Telegrafisten på stasjonen i Trondheim mottar melding om ulykken og bringer den til stasjonsmesteren der, som gir alarm til jernbanens eget sanitet. På stasjonen i Trondheim er det en sanitetsvogn med fullt utstyr, og det varer ikke lenge før et sanitetstog står klart. Mannskapene får sine instrukser, og toget kan starte. I mellomtiden har politimesteren i Steinkjær gitt meldingen videre, først og fremst til Steinkjær Røde Kors hjelpekorps, men også til distriktsrådets formann. Her har alarmen nådd en av sjefene i Steinkjær hjelpekorps. Av alarmplanen ser han hvem som skal varsles, og budstikka går. Distriktsrådets formann gir ordre til samtlige korps i distriktet om at de må holde seg klar til innsats. Minuttene er kostbare, de skadede soldater trenger effektiv hjelp hurtigst mulig. De av korpsmedlemmene i Steinkjær som ikke kan nå oss per telefon, får sine ordre per bud, og det går ikke lang tid før Steinkjær-korpset er samlet ved stasjonen. Hjelpekorpsen i nærheten av Steinkjær er også beordret til innsats. Det er Malm hjelpekorps og Verdal hjelpekorps. Men det er ikke bare hjelpekorpsene som skal være med i denne øvelsen. Politimesteren i Steinkjær har også varslet Sivilforsvarets mannskaper som oppretter en hjelpeplass på Steinkjær Høyere skole. Arbeidet går hurtig, og snart er alt klart til å ta imot de 120 som er skadet. Ambulansebilene kommer etter hvert til stasjonsområdet i Steinkjær. Under en kort oppstilling får korpsene forklart hva oppgaven går ut på, og snart er de i fullt arbeide. Mens forarbeidet, som tross alt tar noen tid, foregår, har stasjonsfolkene i Steinkjær hele tiden vært i aktiv innsats med det lille utstyret de har. Sanitetstoget fra Trondheim ankommer til øvelsesstedet, og godt halvannen time efter at ulykken inntraff, er de første under behandling i jernbanens eget sanitetstog. Etter en første foreløpig hjelp blir de skadere båret frem til en samleplass som Steinkjær hjelpekorps har opprettet. Her blir pasientene sortert og transportert videre til hjelpeplassen. De som er alvorlig skadet blir med en gang brakt til jernbanens sanitetstog, som har egen operasjonsstue og plass til 24 pasienter. Ved en større ulykke som denne er også den materielle skade stor. Det har oppstått brann i en del av vognen i ulykkestoget. Stasjonsmesteren slår brannalarm, og brannvesenet i Steinkjær rykker ut for å være med i øvelsen. Brannfolkene orienterer seg om ulykken, og snart er de i kamp med ilden.
På samleplassen har en etter hvert fått sortert de skadede. Navn er notert, og rekkefølgen er gitt. Pasientene blir med ambulansebiler transportert videre til hjelpeplassen, hvor lege og spesialtrenede folk tar hånd om dem. Flere av skadene er ganske stygge. Denne med øyenskade er alvorlig såret. Likeså denne med ødelagt lår og legg. Enkelte har også pådratt seg store og stygge brannsår. Alt dette er skader som er så alvorlige at pasientene øyeblikkelig må om hjelpeplassen til sykehus. Sykehusene i Nord-Trøndelag er varslet om ulykken. Levanger sykehus og Namsos sykehus, som er de nærmeste, er først og fremst klar til å hjelpe. Den militære sykestue i Steinkjær er også forhåndsvarslet, og alt er klart til å ta imot en del av pasientene. I tur og orden blir pasientene etter hvert brakt inn til hjelpeplassen. Fra hjelpeplassen går transporten videre til sykehusene. Takket være en god sambandstjeneste som besørges av de militære med deres små radiostasjoner, har hjelpeaksjonens ledelse til enhver tid full kontroll og oversikt. Ledelsen holdes ajour med antall pasienter på samleplass og hjelpeplass, og får etter hvert beskjed om til hvilke sykehus de enkelte pasienter blir sendt. I dette tilfellet går transporten til den militære sykestue i Steinkjær. Det er Røde Kors egne ambulansebiler og militære ambulansebiler som er satt inn i arbeidet. På sykestuen er det lege, og hun har blodoverføringsutstyr, og etter at alle ledige plasser er belagt, kan pasienter som trenger det her få en viderebehandling før de sendes over til det sivile sykehus i Levanger eller Namsos. En ambulansebil har plass til 4 personer, og all transport går hurtig unna. Inne i sykestuen er alt gjort klart til å ta imot de første pasientene. Legen inspiserer skadene og foretar eller gir ordre om behandlingen. Kort kommer til seng, og så gjenstår det bare å ønske god bedring.